Se på hva Steinar driver med. Oi, det, han er presten. Nei! Nei. Altså, de med karate og... Snowden! Nei, han som er som kampsport i Hollywood-stjerne. Han, ja. Louis C.K. Nei! Nei, da, hva heter han? John Lennon! Nei, nei, hva heter han? Sånn, han er sånn action-held. Steve, det er noe på S. Steve Seagal! Steve Seagal! Ja, Steve Seagal. Steve Seagal, ja. Harald Samara. Holy shim! Måkank. Faen, jeg ser akkurat ut som Steve Seagal. Nå tenker jeg liksom, ok, nå skal jeg prøve å få dem ut, liksom. Det er et så fint bilde. Er det ikke fint? Det har sikkert vært masse penger. Det har sikkert vært masse penger. Nå kommer Steinar. Prikken under i-en. Nei, men... altså, når det tappet går, og jeg skjønner ikke at det er Steinar før det har gått noen sekunder. Han må få den her etterpå. Sett deg ned! Ja. Robert, sett deg ned! Ja. Mario, sett deg ned! Amir, sett deg ned! Wow. Altså, det, han ser helt annerledes ut. Det her blir gøy. Velkommen til selvforsvarskurs. Jeg skal lære dere et par triks om det å forsvare seg selv i et stadig mer voldelig samfunn. Se på Robert. Jeg ler og ler så mye inni meg. Figuren er helt hysterisk morsom. Hva slags samfunn har vi, Amir? Jeg vet ikke, men... Nå må du lytte. Stadig mer voldelig samfunn. Ja. Karakteren ble litt til der og da. Men jeg visste at han skulle være veldig bestemt. Også at han skulle snakke høyt. Hva slags dialekt er det du har? Dette er en tøffe med dialekt, skjønner du? Hva slags samfunn har vi, Ege? Han har en litt sånn spesiell sosiolekt. Jeg kan ikke pinpointe akkurat hvor han er fra. Han er fra Oslo, området. Et jævlig voldelig samfunn. Nei, ikke stadig mer! Voldelig samfunn. Robert, hva slags samfunn lever vi i? Bra samfunn. Stadig mer voldelig samfunn. Stadig mer voldelig samfunn. Maria? Stadig mer kvinnefintlig samfunn. Det er for så vidt riktig. Ok. Men før jeg setter i gang med kurset, så mangler vi noe. Oi, det ringer på døra dere! Hvem kan det være? Nei, det kommer noen. Kan det være? Oi. Nei. Det er min venn, Jørgen Foss! Hei, Steinar! Det er Norges beste latter! Det er Guds hand for den tolle. Jeg skjønte jo fort at Steinar hadde fått seg en klakør med en smittende latter. Nei. Når Jørgen kommer inn, så kjenner jeg plutselig at her må det virkelig passe. Vi må si hyggelig, hyggelig, hyggelig. Så det er veldig, veldig godt tenkt, Steinar. Briller og... Ja. Jeg synes ikke det var noe pen latter. Men jeg skjønner at de andre synes han er veldig morsom og sånne ting. Jørgen er egentlig sønnen min fra et tidligere ekteskap. Ja, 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 ja. Hvem er det som er klar for å lære litt selvforsvar her? Ja! Ja! Ok, følg med. Hårsikke! Hårs! Selvforsvarskurset til Steinar. Nå! Skjer jeg feil på her! Skjer! Der sleit jeg en del i ny og ned, ja. Få dere! For det er noe med det der store alvoret. Ok. Det som er viktig når du skal drepe noen... Det blir litt grann spagetti bolognese for meg. Du bare knuser til rett i Adamsippet. Bysja, bysja, bysja. Men du har trent opp fingertuppene dine. Robert, kom opp hit. Ja. Da Steinar sier kom opp på scenen, og jeg skal være med i dette showet hans, der kjenner jeg at jeg så problemer. Ok, du kommer hjem fra kino. Ja. Sett deg toget hjem til Kløfta. Hvor faen du bor, det vet ikke jeg. Nei. Ok, jeg har kniv. Så kom jeg. Ja. Jeg kommer mot deg. Hva gjør du? Hva gjør du? Å, jeg drepte den! Jeg drepte den! Se. Så dere det? Jeg tok den. Det blir så absurd og rart. Og Jørgen sitter bare der og ler. Det man skulle ha gjort... Kom etter, Robert.
Der sliter jeg så voldsomt for å ikke begynne å le. Det er så gøy. Det er et gammelt triks. Bare stå ved siden av meg. Stå ved siden av meg. Andre veien! Stå ved siden av meg. Greit! Okay. OK, du sier til meg nå skal jeg drepe deg. Nå skal jeg drepe deg? Ja, det jeg gjør, jeg tar en i magen. Buff. Du går ned, jeg slår opp. Buff. Oi, da kommer balla fram. Da er det bare rett i balla. Og du går ned. Fortelling. Bysj, sparker. Sånn gjør du det. Gå og sett deg. Gratulerer med dagen, Steinar. Du brente den lydboksen og fant fram han her. Dette skulle du gjort med en gang.